Stortingets møte er lovlig satt. Representantene Sverre Myrli, Kari Mette Presterud, Sveinung Rotevatn, Marit Knutsdatter Strand, Trine Sundnes og Linda Hofstad Helleland, som har vært permitterte, har igjen tatt sete. Den tidligere midlertidig fritatte vararepresentant for Nordland, Sigurd Myrvold, har igjen tatt sete. Fra statsministerens kontor foreligger følgende brev til Stortinget, datert 31. mars 2023, vedrørende endring blant statssekretærene. I dag, klokken 11, ble det avholdt statsråd på det kongelige slott under ledelse av Hans Majestet Kongen. Statssekretær Alexander Ørnen Hen gis avskjed i nåde med virkning fra 31. mars 2023 klokken 12, som statssekretær for statsråd Espen Barth Eide i Klima- og Miljødepartementet. Statssekretær Kjersti Bjørnstad gis avskjed i nåde som statssekretær for statsråd Sigbjørn Gjelsvik i Kommunal- og distriktsdepartementet, og utnevnes som statssekretær for statsråd Espen Barth Eide i Klima- og Miljødepartementet. Endringene skjer med virkning fra 31. mars 2023 klokken 12.00. Utnevning av ordfører Sigrun Wiggen Pressbakmo som statssekretær for statsråd Sigbjørn Gjelsvik i Kommunal- og distriktsdepartementet. Hun tiltrer 5. april 2023. Det refererte brevet foreslås vedlagt protokollen. Det anses vedtatt. Statsråd Sigbjørn Gjelsvik vil overbringe 31 kongelige proposisjoner. Har hatt hele påskeferien på å lese deg opp. Ja. Statsråd Gjelsvik. Ja. President, jeg har den ære og store glede å overbringe 31 proposisjoner. Proposisjon 71L 2022-2023. Endringer i utenrikstjenesteloven med videre. Vil du ha deg etterhvert, eller? Ja, du skal få alle. Ja. Proposisjon 75S 2022-2023. Samtykke til godkjenning av EØS-komiteens beslutning nummer 28-2023 av 3. februar 2023 om innlemmelse i EØS-avtalen av forordning EU nummer 2019-128 om opprettelse av et europeisk senter for utvikling av yrkesrettet opplæring. CDFOP, oppheving av rådsforordning EUF nummer 33775. Så er det proposisjon 73L 2022-2023, endringer i integreringsloven med videre. Proposisjon 77L 2022-2023, endringer i folketrygdloven med videre. Proposisjon 90L 2022-2023, endringer i lov om midlertidige endringer i lovverket som følger ankomster for drevne fra Ukraina. Proposisjon 72L 2022-2023, endringer i lov om samordning av pensjons- og trygdeytelser og enkelte andre lover. Proposisjon 79L 2022-2023, endringer i barnelover med videre. Proposisjon 83L 2022-2023, endringer i foretakspensjonslover, innskuddspensjonslover og forsikringsvirksomhetslover med videre. Proposisjon 92L 2022-2023, endringer i etterretningstjenestelover. Proposisjon 94S 2022-2023, investeringer i forsvaret og andre saker. Proposisjon 101L 2022-2023, endringer i forsvarslover og folketrygdlover. Proposisjon 91L 2022-2023, endringer i pasientjournallover med mer. Proposisjon 84L 2022-2023, endringer i straffegjennomføringsloven. Proposisjon 86L 2022-2023, endringer i arveloven med videre. Proposisjon 95L 2022-2023, endringer i sikkerhetsloven. Proposisjon 98L 2022-2023, lov om informasjonstilgang med mer for det uavhengige utvalget som skal granske straffesaker mot Viggo Kristiansen i Baneheie-saker og foreta en gjennomgang av kommisjonen for gjennomtakelse av straffesaker. Proposisjon 99LS 2022-2023, endringer i våpenlover og samtykke til godtakelse av forordning EU 2021-1423 om systematisk elektronisk utveksling av opplysninger om avslag på søknad om tillatelse til erverv eller innehav av enkelte typer skytevåpen. Proposisjon 85L 2022-2023,
Lov om digitaliseringsdirektoratets tilgang til taushetsbelagte opplysninger i folkeregistret. Proposisjon 82 L 2022-2023. Lov om omsetning av bøker. Proposisjon 80 L 2022-2023. Endringer i privatskolelover. Proposisjon 87 L 2022-2023. Endringer i jordskiftlover, domstollover og skjønnsprosesslover med videre. Proposisjon 76 LS 2022-2023. Endringer i register- og foretakslovgivninger med videre og samtykke til godkjenning av EØS-komiteens beslutning nummer 270-2022 om innlemmelse i EØS-avtalen av direktiv EU 2019-1151. Proposisjon 100 L 2022-2023. Endringer i energilover og naturgasslover. Proposisjon 96 LS 2022-2023. Endringer i energilover og samtykke til godkjenning av EØS-komiteens beslutning nummer 135-2022 om innlemmelse i EØS-avtalen av direktiv 2010-31-EU om bygningers energiytelse. Proposisjon 93 S 2022-2023. Fullmakt å inngå en tosidig differansekontrakt for støtte til fornybar energiproduksjon til havs fra første fase av Sørlige Nordsjø 2. Proposisjon 97 S 2022-2023. Utbygging og drift av Yggdrasil-området og Fenris samt videreutvikling av Valhall med status for olje- og gassvirksomhet med videre. Proposisjon 70 LS 2022-2023. Endringer i lov om overenskomst om internasjonal jernbanetrafikk og samtykke til godkjenning av endringer av 30. september 2015 og 26. september 2018 i overenskomst om internasjonal jernbanetrafikk. Proposisjon 74 L 2022-2023. Endringer i taubanelova og tivolilova. Proposisjon 81 LS 2022-2023. Endringer i postlova. Offentlig postnummersystem, pakkepostforordninger, brukerklagenemnden, offentlig postnummersystem og politiattest, og samtykke til godkjennelse av EØS-komiteens beslutning nummer 246-2021 av 24. september 2021 om innlemmelse i EØS-avtalen av forordning EU 2018-644 om pakkeleveringstjenester over landegrensene. Proposisjon 88 S 2022-2023. Utbygging og finansiering av samferdselspakke for Kristiansandsregionen fase 3 i Agder. Og proposisjon 89 S 2022-2023. Endringer i utbygginga og bompengeopplegget for E39 Kristiansand Vest Røyskår i Agder fylke. President. Takk. Proposisjoner behandler på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som opphørt på dagsorden nummer 67. Sak 1, muntlig spørretime. Stortinget mottok onsdag 5. april meddelelse fra statsministerens kontor om at statsrådene Jon Ivar Nygård, Anette Trettebergstuen og Sigbjørn Gjelsvik vil møte muntlig spørretime. De annonserte regjeringsmedlemmene er til stede, og vi starter da med første hovedspørsmål, som er fra representanten Mudassar Kapur. Kapur, vær så god. Jeg får litt dårlig samvittighet nå, president. Statsråden og kommunal- og distriktsministeren hadde kanskje fortjent en liten hvil etter turen oppe på talstolen, men spørsmålet mitt går til kommunal- og distriktsministeren. President, nylig presenterte Generalistkommuneutvalget en omfattende og viktig rapport om norske kommuner. Og jeg vil lese fra rapporten, sitat: Kartleggingen av lovoppfyllelse viser at små og usentrale kommuner har større utfordringer med lovoppfyllelse enn kommuner som er større og ligger mer sentralt. Disse kommunene kommer også dårligere ut på andre kartlegginger av hvordan kommunene ivaretar sine oppgaver. Små kommuner har ofte små og sårbare fagmiljø, og for mange er det vanskelig å rekruttere og beholde spesialisert kompetanse. De har så liten eller ingen kapasitet til å drive med utviklingsarbeid, samtidig som behovet for dette er økende,
Statsutt, president. President, i den forbindelse kunne jeg ikke unngå å merke meg at statsråden på politisk kvarter 31. mars i år nærmest avfeide kunnskapen som legges på bordet. Og dersom man ønsker å gjøre noe med en utfordring, president, så må man i det minste anerkjenne kunnskap og fakta. Så mitt spørsmål til statsråden, president, er om statsråden er enig i fakta som generalistkommuneutvalget har lagt frem, at små og usentrale kommuner systematisk har større utfordringer med lovoppfyllelse og ivaretakelse av sine oppgaver. Statsråd Sigbjørn Gjelsvik. Ja, president, jeg takker for spørsmålet, og det er mange utfordringer i norske kommuner, både små og store kommuner. Framfor alt så er det sånn at norske kommuner leverer gode tjenester til innbyggerne hver eneste dag i bygd og by. Og så tidligvis så kan det være utfordringer med tjenestene, og da er det viktig at den også fra nasjonale myndigheter bidrar til hvordan den kan løse de tjenestene på en bedre måte. Men det som er litt spesielt med Høyre er liksom at hver gang en kommer til spørsmål om kommuner, så er eneste svaret det at den skal legge ned kommuner. Og så prøver en å finne argument for sitt syn i den sammenhengen. Det er mange ulike vurderinger og konklusjoner i rapporten fra ekspertutvalget. Som ekspertutvalget selv viser til, så er noen av de viktigste og mest grunnleggende tjenestene som innbyggerne mottar i hverdagen, så er en mest fornøyd i de mindre kommunene. Tjenester som barnehage, grunnskole, sykehjem og helsestasjon, og for den sosiolog innenfor plan og bygg. Og det står også i rapporten at for eksempel når det gjelder lærertetthet, så er det største utfordringen i noen av de mest sentrale kommunene med å oppfylle de forpliktelsene som en har. Og i forhold til noe av det mest viktige og noen av de mest sårbare, som Høyre ofte viser til, altså når det gjelder barnevern og barnevernstjeneste, så står det om oppfylling av lovkrav knyttet til tilsyn i fosterheimer for å sikre forsvarlig omsorg, at jo større kommunene er, jo større sannsynligheten er for lovbrudd. Det betyr ikke at jeg er mot at vi skal ha noen store kommuner i Norge, men bildet er sammensatt. Og poenget er jo at de store utfordringene som mange kommuner i Norge har i dag, knyttet til å sikre bosetting, knyttet til å få til utvikling, ja, det skal være sammen med kommunene, men ikke gjennom å komme med statlige pålegg og instrukser om at nå skal sette seg ned og bruke mye ressurser på kommunesammenslåing igjen, med mindre enn ønsker det selv lokalt, president. Jeg merker meg at statsråden svarer på spørsmål jeg ikke har stilt og starter en debatt om tema jeg ikke har tatt opp. Dette er ikke en debatt om store eller små kommuner. Jeg stilte et spørsmål om statsråden kan anerkjenne faktagrunnlaget i en viktig rapport. Og til det så svarer statsråden med enkelte eksempler som om de utgjør selve faktagrunnlaget og systematikken i det som rapporten viser. President, vi må forholde oss til den grunde rapporten og kunnskapen som ligger på bordet. Og jeg synes faktisk at hvis vi er enige om at kommunens viktigste oppgave er å sørge for at innbyggerne får gode tjenester, da mener jeg at det er bekymringsfullt for de barna som trenger barnevernstjenester og de eldre som trenger en god eldreomsorg. At vi har en statsråd som ikke vil ta til seg denne kunnskapen og hva den betyr. Kan statsråden i det minste akseptere fakta som utvalget har lagt frem, at usentrale kommuner systematisk har større utfordringer? President, jeg er svært opptatt av at en skal motta gode tjenester i norske kommuner, i bygd og by. Veldig mange norske kommuner leverer svært gode tjenester, og så tidligvis så er det utfordringer både i store og små kommuner. Det som jeg viste til var altså direkte fra ekspertutvalget sin rapport, for eksempel når det gjelder tilsyn i fosterheimer for å sikre forsvarlig omsorg, så sier altså utvalget at jo større kommunene er, jo større sannsynlighet for brudd. Det betyr ikke at jeg mener at det er farlig eller at det er feil å ha noen store kommuner i Norge, men det å legge til grunn systematisk at det små kommuner er dårligere enn store kommuner, spesielt når utvalget selv viser til målinger som viser tilfredsheten med noen av de viktigste tjenestene i hverdagen, er nettopp i de mindre kommunene der en har stor grad av nærhet. Og der en også viser til i rapporten at når det gjelder oppslutning ved valg som et viktig barometer for demokrati, så er oppslutningen ved valg i de minste kommunene vesentlig høyere enn i de kommunene som er større, president. President, jeg synes det er synd at statsråden fortsetter å snakke om alt annet enn det jeg har spurt om.
Det er helt riktig at det vil være eksempler på utfordringer både små og store kommuner. Store kommuner har så kanskje større muskler til å gjøre noe med utfordringene. Men det som er faktagrunnlaget og kunnskapen i denne rapporten, det som slås fast, er jo at små og usentrale kommuner systematisk har større utfordringer med lovoppfyllelse og ivaretakelse av sine oppgaver. Men statsråden argumenterer så å si for det motsatte. Så hvilket kunnskapsgrunnlag er det statsråden har med seg her på Stortingets talerstol, som gjør at han kommer frem til en annen konklusjon enn det som står i rapporten, som faktisk er en av de bredeste gjennomgangene som har vært gjort av Kommune-Norge på nesten 30 år, president. Ja, det som rapporten tydelig viser er at blant de små kommunene som er stor variasjon i forhold til hvordan en løser sine lovpålagte oppgaver, og at det ikke minst handler om hva slags økonomi som en har. Poenget er det at det bildet som Høyre forsøker å skape av at mindre kommuner er generelt dårligere i forhold til å ivareta viktige tjenester for innbyggerne, er ikke riktig. Kommunene, de som bor i kommunene selv, svarer at på viktige grunnleggende tjenester så er overordnet mer fornøyd i mindre kommunene enn de større kommunene. Så har vi utfordringer i en del mindre usentrale kommuner i forhold til at en må sikre større grad av bosetting, en må sørge mer aktivitet. Men da må vi altså gå inn i sammen med kommuner med målrettet tiltak for å bidra til det, i stedet for å spille opp til en ny diskusjon der vi skal ha nye konsulentrapporter, ny tid på å diskutere kommunesammenslåing, når kommunene selv ønsker en annen vei for sin fremtid, president. Kapur? President, det er ikke Høyre som prøver å tegne bildet av det ene eller andre. Jeg må for, ja, det blir vel tredje eller fjerde gangen da, gjenta fra rapporten. Altså der slås det fast at små og usentrale kommuner systematisk har større utfordring med lovoppfyllelse og ivaretakelse av sine oppgaver sammenlignet med andre kommuner. Det er ikke Høyre som prøver å tegne et bilde av det, president. Det er faktagrunnlaget fra et arbeid, fra et bredt sammensatt utvalg, som har gjort en grundig og faglig arbeid med dette. Så er det slik at vi nå har en statsråd som gjennom det han nå sier, egentlig så litt tvil om arbeidet som er gjort av utvalget. Og den type debatt tror jeg vi i Norge ikke trenger. Jeg tror det er viktig at vi anerkjenner faktagrunnlaget som kommer frem i utvalg som jobber fritt. Og jeg vil for fjerde gang gjenta mitt spørsmål. Er statsråden enig i de fakta som generalistkommuneutvalget har lagt frem? Statsråd Gjelsvik. Ja, president, i forhold til hva Høyre er opptatt av og hva Høyre presenterer, jeg forholder jo meg bare til hva Høyre selv har vedtatt av politikk senest på sitt landsmøte i forhold til at en skal kjøre på med nye kommunesammenslåinger, en skal legge ned fylkeskommunen uten å fortelle i det hele tatt hva slags kostnader det vil ha, hva slags konsekvenser det har i forhold til viktige tilbud som en har i forhold til å ivareta videregående opplæring, kollektivtransport, infrastruktur rundt forbi i Norge. Som jeg har sagt gjentatte ganger, det er altså en rekke viktige funn i generalistkommuneutvalget sin rapport. De viser til at når det gjelder grunnleggende tjenestene som folk er avhengig av i sin hverdag, hver eneste dag, så er folk jevnt over bedre fornøyd i de mindre kommunene enn de større kommunene. Så er det utfordringer både i små og store kommuner, men det som er fascinerende er at jeg har ikke hørt representanten Kapur en eneste gang for eksempel snakke om de store levekårsutfordringene som en primært finner i de største kommunene. I Oslo har en hatt områdesatsninger fra staten i 25 år. Viktig satsning for at vi skal stille opp for små og store kommuner, uavhengig av hva slags situasjon det er, president. President, jeg møter gjerne statsråden til gode debatter om områdesatsing i Oslo Sør eller Groruddalssatsingen, men jeg merker meg at statsråden konsekvent nekter å svare på mitt spørsmål, og i beste fall avviser indirekte faktagrunnlaget som ligger i rapporten. Men statsråden er veldig opptatt av skremselspropaganda om Høyres landsmøte. Vel, det er faktisk slik at for oss er det tjenestene til innbyggerne som er viktigst. Og da kan man jo egentlig spørre seg, hvis vi skal snakke om prioritering, hvorfor denne regjeringen vil til å bruke over en milliard på å lage flere fylker, flere kommuner og mer byråkrati. For dette er jo ressurser som man heller kunne brukt på nettopp barnevern, levekårsutfordringer, helsevesenet, få flere til å fullføre skolen. Men så ønsker man heller å sløse bort skattebetalernes penger på reversering.
Så jeg kan jo spørre statsråden da, hvorfor han ønsker å prioritere penger vekk fra utvikling og bedre tjenester, og over til revers og avvikling. Altså helt sikkert. President, det er klokt når en skal forme det Norge som vi er så glad i å utvikle bygd og by, at en spiller på lag med lokalsamfunnet, lytter til de utfordringene som de står i. Når eksempelvis jeg besøker Berlevåg og utfordringene som de står oppe der, hva er de opptatt av? Ja, de er opptatt av at hjørnesteinsbedrifter og Lerøy skal ha gode vilkår, at vi skal ha god utvikling i fiskeripolitikken. De er opptatt av utfordringene knyttet til bostadpolitikken, sånn at flere kan flytte til området. De er opptatt av overføring av kraftlinjer, sånn at de kan få nye industriarbeidsplasser i området. Men de ønsker altså ikke å starte en debatt om kommunesammenslåing. Det er et godt samarbeid med sine naboer som de ønsker å forsterke og i godt samarbeid med departementet. Så poenget er jo at vi må ta utgangspunkt i hva kommunene selv ønsker. Når Høyre har overkjørt kommuner, ja, så er det riktig vi gir dem muligheten til å få kommunen sin tilbake igjen. I motsetning det som Høyre ønsker, nye runder med nedlegging av kommuner, nedlegging av fylkeskommunen, imot det som er holdningene lokalt, president. President, jeg tror nesten at statsråden snart må se vekk fra sitt ferdigskrevne manus og begynne å forholde seg til spørsmål som stilles i Stortingets spørretime. Jeg kan jo ikke be presidenten anmode statsråden å svare på spørsmålet, det vet jeg ikke om jeg kan, men jeg kan jo anmode statsråden i hvert fall om å forholde seg til spørsmålet. Så jeg gjør et siste forsøk. Fordi det er faktisk et godt stykke arbeid som har blitt gjort av generalistkommuneutvalget. De har pekt på en del viktige utfordringer. Dette handler om barna i barnevernstjenesten, eldre som skal få god eldreomsorg. At vi må sørge for at folk bor i en kommune hvor de kan få de tjenestene de trenger. Og når en bred faglig gjennomgang viser at små og usentrale kommuner systematisk har større utfordringer med lovoppfyllelse og ivaretakelse av sine oppgaver, kan da ansvarlig statsråd for dette feltet i det minste akseptere fakta? Jeg gir statsråden en ny sjanse til det. Altså, helt sikkert. President, representanten Kapur er tydeligvis ikke interessert i de svarene som han får på de spørsmål som han stiller. Konkret som har gått inn og vist til hva utvalget sier om noen av tjenestene som representanten Kapur selv er opptatt av. Når det gjelder barnevernsbarna og tilbudet som eksempel er i forhold til fosterheimer, der det altså står i utvalget sin rapport at når det gjelder lovkravene knyttet til tilsyn i fosterheimer for å sikre forsvarlig omsorg, så er det jo større kommunen er, jo større sannsynligheten for brudd. Når det gjelder lærertetthet, så er størst utfordringer med å nå de målene som en har i grunnskolen i de mer sentrale kommunene. Så er det også utfordringer i små kommuner på en rekke områder. Men poenget er jo det at de må jobbe systematisk med å ivareta bedre tjenester i bygd og by, enten det er snakk om levekårsutfordringer i noen av de største områdene, største byene som vi har i Norge, eller noen av de områdene som vi har i Norge der vi må sørge for mer tilflytting. Men da må vi også sørge for en mer aktiv distriktspolitikk, nye grep, gratis barnehage som vi blant annet satser på, og ikke nye runder med kommunesammenslåing, president. Ja, da går vi videre til første oppfølgingsspørsmål som stilles av representanten Helge André Njåstad. Njåstad, vær så god. Takk, president. Det er interessant at etter en lang påskeferie så er det generalistkommuneutvalget som skaper så engasjement og trykk i salen som den første og viktigste diskusjonen. Jeg har også lest rapporten og hørt utifra spørsmålstillingen at både spørreren og statsråden har lest denne rapporten i påsken. Og de har vel sett på det som påskekrim, begge to virker det som. Jeg for min del fatter mest interesse i kapittel om statlig styring. Der det står at man har en opplevelse av at staten styrer i detalj, og det er jo den tilbakemeldingen vi får for lokalpolitikere, at statsforvaltere og andre overstyrer lokaldemokratiet. Så mitt spørsmål, president, er, har statsråden lest de kapitlene med litt større interesse og tar da med seg på litt mer enn de spørsmålene som går på småkommuner som Kapur stilte? Hva har statsråden å si til utvalget sitt spørsmål knyttet til statlig styring? Altså, Gjelsvik.
Ja, president, det er helt riktig at utvalget peker på, jeg mener det er en god påpekning for utvalget også, at graden av statlig styring over kommunene er sterk og har utviklet seg over tid, blant annet gjennom de 8 årene som Høyre, FRP, KrF og Venstre utgjorde flertallet. Fra Arbeiderpartiet og Senterpartiets regjering er det tydelig nedfelt at vi vil øke det kommunale selvstyret, vi vil sørge for en mer differensiert politikk, både for å legge til rette for bostadbygging, næringsutvikling, sikre sterkere vekst i områder som har nedgang eller svak folketalsutvikling. Så det er åpenbart viktig å gi mer tillit til de lokale folkevalgte, sørge for mer nærhet i forhold til tjenestene, sørge for en større og mer aktiv distriktspolitikk, og da må vi nettopp sette kommunene bedre i stand til å løse sin oppgave, og da er graden av statlig overstyring et viktig element i forhold til det, president. Jasa? President, dette har vi hørt tidligere, og vi har hørt det fra tidligere regjeringer også, at man skal ha mindre statlig styring. Men lokalpolitikerne opplever ikke at ting blir bedre. De opplevde ikke at det ble bedre under den forrige rødgrønne regjeringen. De opplevde ikke at det ble særlig bedre under den forrige regjeringen, og de opplevde ikke bedre i dag. Så dette er jo fine festtaler. Det virker ikke som de talene når frem til statsforvalterne. At statsforvalterne endrer praksis. De mener fremdeles i statens hus rundt omkring at de vet bedre enn lokaldemokratiet. Så vil denne regjeringen gjøre noe mer enn å bare si at det er viktig med lokalt selvstyre? Vil man foreta seg noen grep i forhold til at statsforvalterne ikke skal legge seg bort i så mye som de gjør? President, statsforvalterne har allerede fått som en del av sitt oppdrag for inneværende år tydelige instrukser på hvordan de skal utføre sitt oppdrag. Det er viktig også at statsforvalterne har en rolle i forhold til å ivareta viktige regionale og nasjonale interesser, men de skal også ta utgangspunkt i at Norge er mangfoldig, det er ulike utfordringer, og vi må lytte til lokaldemokrati i større grad, og derfor så er det behov for en mer differensiert politikk, og det er viktig at statsforvalterne opererer med en løsningsorientert tilnærming, der en ser på okay, hvordan kan vi løse de dilemma som ofte er i forhold til ulike interesser i en kommune, og det er en viktig del av det oppdraget som statsforvalterne har fått, president. Vi går videre til neste oppfølgingsspørsmål, som stilles av representanten Tobias Drevland Lund. Lund, vær så. President, sagaen om generalistkommuneutvalget fortsetter. La meg starte med å slå en ting fast, og for Rødts del så er det i hvert fall helt klart at det siste kommune-Norge trenger er jo flere runder med tvangssammenslåinger tredd nedover hodene til kommunens egne innbyggere og lokalpolitikere, så akkurat der er jo statsråden og Rødt enige. Men jeg har lyst til å følge opp dette som går på mindre statlig regulering, president, og i utvalgets rapport så står det at en av de største driverne av dette er jo kravet til kommunene og de kravene de har som kommer til rapportering. Jeg har litt lyst til å høre hva statsråden tenker om hvordan statsråden vil følge opp delen av utvalgets rapport som går nettopp på kravene til rapportering som finnes ute i kommunene, som krever mye ressurser og mye byråkrati. Statsråd Gjelsvik. Ja, president, det er et viktig spørsmål som representanten Drevland Lund teker opp. Og så er det klart at det krav som heter rapportering handler jo selvsagt også om at den skal oppfylle summen av de gode intensjoner av vedtak og lovbestemmelser som blant annet ble utformet i den salen her. Sånn at det er jo en oppfølging av nasjonal politikk. Jeg er opptatt av at vi skal gi kommunene større handlingsrom i forhold til å ivareta de viktige samfunnsutfordringene som er for fremtiden. Når jeg ser en utfordring som blant annet er at vi i mange kommuner har utfordringer med å ivareta og rekruttere den kompetansen en har behov for, og løse de oppgavene en står overfor, ja, så må en nettopp gi kommunene større fleksibilitet og tillit til å gjennomføre sitt oppdrag, og det er selvsagt også å se på den type rapporteringskrav som en har, en viktig del av det arbeidet, president. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Frank Edvard Sve. Sve, vær så. Ja, president. Spørsmålet mitt går selvfølgelig til samferdselsminister. I 2022 var det et meget alvorlig år med tanke på hele 118 dødsulykker på norske veier. Dette var 118 for mange. I første kvartal i år er tallet enda høyere.
Regjeringen har i sitt statsbudsjett for 2023 ikke akkurat fylt opp verktøykassa for å motvirke og hindre flere dødsulykker og alvorlige ulykker i trafikken, da samfunnssektoren har blitt det store kuttområdet til regjeringen. Vi opplever nå en regjering som er bakpå, ikke har visjoner hverken for vegbygging eller trafikktrygging. For kort tid siden la Statens vegvesen fram fagetaten sitt framlegg til ny NTP, som selvsagt er tråd med styringssignal fra samfunnsministeren og regjeringen. Trafikktrygging og trygge veier blir ikke prioritert. I mitt eget fylke er det opprør. Det er såkallet faglige grunner lagt til grunn for å foreslå at E136 fra Breivika til Ørskefjellet, også den mest trafikerte veien i fylket og dødsveien på flere ulykker bare det siste året, og også eksportveien fra hele fylket, fortsatt ikke bare er utsatt, men det er fortsatt tatt helt ut av NTP. Dette er også en trafikkfarlig politikk, og det er egentlig faglig forkastelig. Stiller samfunnsministeren seg bak Statens vegvesen sitt forslag om å ta denne dødsveien, eksportveien, helt ut av NTP? Statsråd Jon-Ivar Nygård. Ja, president, la meg først si meg enig med representanten Sve i at det er en alvorlig situasjon med hensyn til antall trafikkulykker i 2022. Det følger selvfølgelig regjeringen tett, det følger Statens vegvesen tett. Vi vet alt for lite om de bakenforliggende årsakene til den enkelte ulykke. Det gjennomføres jo grundige evalueringer og gjennomganger av det, som gjør at vi får ytterligere kunnskap etter hvert. Men representanten Sve fortegner nok et bilde av regjeringens samferdselspolitikk. Vi har et historisk høyt bevilgningsnivå til samferdsel med denne regjeringen. Det som i midlertid er riktig er at vi har holdt tilbake noen nye store prosjekter, fordi vi er i en situasjon hvor vi har høyt press i norsk økonomi, hvor rentene er under press og hvor også prisstigningen er stor. Det bør være vel kjent for representanten Sve og for så vidt også resten av salen. Så er det jo sånn at vi er i en fase nå i samferdselspolitikken hvor det gjennomføres enormt mange store prosjekter. Blant annet så bygges jo verdens lengste undersjøiske tunnel i Rogfast, og det er mange andre gigantiske og store prosjekter og viktige prosjekter som bygges. Så er det selvfølgelig sånn at når vi nå går i gang med arbeidet med å lage en ny NTP, så er det fordi at vi trenger en realistisk NTP, en NTP som det går an å styre etter, som blir et verktøy for oss i denne salen, for regjeringen, selvfølgelig også et verktøy som det går an å stole på ute i regionalpolitikken og lokalpolitikken og ute i lokalsamfunnene. Det er viktig for denne regjeringen, men det som representanten nå gjør er jo å forsøke å få meg til å binde meg opp til det som etatene nå har kommet med av forslag. Jeg tror representanten er veldig godt kjent med at dette er bare ett punkt i prosessen med å lage en ny NTP. Vi skal selvfølgelig nå gå gjennom alle de forslagene vi har fått fra etatene våre, så skal dette sendes på høring, så skal fylkeskommuner involveres med mer, og så skal regjeringen gjøre sitt arbeid og kommer da med en endelig NTP på våren 2024. Ja, president, fylkeskommunen og kommunen skal på høring. Jeg snøtte snart 20 år i fylkestinget. Og i de 20 årene så er E136 Ålesund til Bjorli var prioritert på topp. Hvert eneste år. I 10 årene før det, hvert år prioritert på topp fra Møre og Romsdal. Likevel opplever vi at det direktør Davik i Statens vegvesen går ut i Sunnmørsposten og argumenterer sterkt for å ta hele den strekningen Ålesund til Ørskefjellet ut av NTP, fordi det ikke er planlagt. Det mangler planlegging. Statens vegvesen har altså unnlatt å planlegge den viktigste vegen som næringslivet, NHO, LO, alt av bedrifter i hele Møre og Romsdal krever å få bygd. Og så har de brukt pengene på Møraksen. 100 millioner var brukt i forrige år på planlegging og grunnkjøp på Møraksen. Et prosjekt som ligger langt ned på fylket sine prioriteringer. Er det vits å sende ut på høring til fylkeskommunen og kommunene forslaget når det er Statens vegvesen gjør stikk motsatt? Er Statens vegvesen en stat i staten? Altså, Nygaard. President, nå må jeg tror minne representanten Sve om at den foregående NTP-en var det ikke undertegnede som la fram. Det var en regjering som Fremskrittspartiet inngikk som en del av det parlamentariske grunnlaget til, og før det så hadde man regjeringsmakt. Så hvis det er sånn at det ikke er planlagt for det prosjektet som representanten Sve ønsker seg, så tror jeg han bør se tilbake til sine egne partifeller hva de har gjort i tidligere prosesser i så måte. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Morten Stordal. Takk, president. Trafikkåret 2022 var et dystert år, og gjennom sensommeren og høsten så var undertegnet og ministeren i flere forskjellige debatter
hvor også ministeren var veldig tydelig på at man skulle bruke alle verktøy og se på bakgrunnen og årsak. Det sier han også her i salen. Vi vet ganske mye, president, og det er det at dybdeanalysen fra Statens vegvesen sier det at i snitt de siste 10 år så er hele 29% av dødsulykkene kan skyldes veiens miljø og beskaffenhet. Og da er mitt spørsmål som følger, fordi at FRP gjennom regjering og samferdselsdepartementet så satt man da til forsterket midtoppmerking, som Vegvesenet selv sier er et veldig godt, rimelig, effektivt virkemiddel for å unngå møteulykker, så lå det på omlag 100-110 km årlig med forsterket midtoppmerking. I statsbudsjettet 2023, altså etter ulykkestall var kjent, så ligger det fattigslitt 9,5 km, altså kun en tiendel. Er ministeren enig eller uenig med Statens vegvesen at dette er et rimelig effektivt trafikksikkerhetsmiddel? Altså, Nygaard? Ja, president, det er mange ting vi må gjøre for å bedre trafikksikkerheten, og det er mange årsaksforhold som spiller inn. Vi vet at førernes adferd er en viktig del av det. Rus er en viktig del av det. Det er mange faktorer når trafikkulykker finner sted, men også veiens beskaffenhet selvfølgelig. Så det å bygge trygge, sikre veier, bruke utbedringer på veier, det å bygge nye veier med midtdeler, det å bygge firefelt når det er riktig, alt det har selvfølgelig betydning. Og det er jo ikke sånn at vi på noe som helst vis har sagt at vi ikke skal bygge veier fremover. Det må i så fall være en karakteristikk som opposisjonen kjenner seg betjent av, men vi har ikke sagt det. Vi har sagt at vi holder igjen på prosjekter i 2023, og så skal vi komme med en ny nasjonal transportplan. Men det er litt for tidlig å trekke konklusjonene for ulykkesåret 2022, fordi vi ikke vet nok om de bakenforliggende årsakene. Det vi vet er at veldig mange av de ulykkene som kom da ekstra målt mot det foregående året, det kom da i sommermånedene, og vi vet at det var høyt alderssnitt på de som var utsatt for ulykker. Stordalen. Ja, president. Mitt spørsmål, så stilte ikke jeg spørsmål om å bygge nye veier. Jeg snakker om trafikksikkerhetstiltak. Og man trenger ikke å vente på en NTP. Man trenger ikke å vente på noen nye opplysninger. Det er vel kjent hvert eneste år, så kan ministeren lese den rapporten fra Statens vegvesen, som er ganske god, som gir oss masse kunnskap. Og da veiens beskaffenhet er viktig, så handler det om å ta vare på den veien vi har. Det er i hvert fall regjeringen sagt, og jeg skjønner ikke hvorfor man skal vente. Det er ingen som har råd til å vente og miste noen av sine nærmeste. Og da er det sånn at med asfalt og vedlikehold, det er altså en vesentlig faktor. I budsjettet så ble det satt av om lag 1 milliard mer, men som ministeren også korrigerte litt senere, og sa at ja, i beste fall så blir det om lag samme nivå som 2022. Så vet vi allerede nå, som asfaltbransjen sier, det er altså det dårligste asfaltåret på 10 år som følger av kostnadsøkningene. Så hvilket verktøy har egentlig ministeren før NTP til å komme med trafikksikkerhetstiltak? For det er nå denne sesongen starter, dessverre med høyt ulykkestall, det skjer på sommerhalvåret. Statsråd Nygaard. Ja, president, jeg gjentar at vi ikke kjenner nok til de bakenforliggende årsakene for den ulykkesstatistikken vi har fra 2022. Når vi får det, så kan vi selvfølgelig gjøre enda mer kunnskapsbasert innsats knyttet til det. Det er riktig som representanten Stordalen sier, vi styrka drifts- og vedlikeholdsbudsjettet med 1 milliard kroner fra omlag 8 milliarder til 9 milliarder kroner, men representanten er jo vel kjent med at for både privatpersoner, for staten og for kommuner og fylker så har jo pengene strukket mindre til fordi at vi har inflasjon. Og det er selvfølgelig veldig viktig for denne regjeringen å få tatt grep om, og derfor så holder vi også igjen på en del av de offentlige bevilgningene. Så er det jo sånn at vi kommer med nye statsbudsjetter, det gjør vi hvert år, og vi skal revidere budsjetter, og representanten er også godt kjent med, tror jeg, at vi vil se på hvordan prisveksten har påvirket det statsbudsjettet som gjelder for inneværende, og det kommer vi tilbake til i revidert nasjonalbudsjett. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Mona Fagerås. Fagerås, vær så. President, like før påske så kom transportetatene sin anbefaling til neste nasjonale transportplan. Endelig forslag blir ikke lagt frem før til neste år, men jeg mener ministeren bør kunne svare på hvilken retning han vil med neste NTP. Mange byer og bygder i dette landet har store uløste transportbehov. Kollektivprosjekt for at vi skal nå klimamålene våre, eller livsvektig rassikring langs skoleveier. Likevel prioriteres bygging av Hordfast, et rådyr og utrolig miljøfientlig prosjekt framfor ny og sikker vei og bane fra Bergen til Voss. Det er ikke til å begripe. Hordfast vil koste både vanlige folk og staten vanvittige summer.
Valget burde vært åpenbart. Kan samferdselsministeren si om han virkelig vil prioritere Hordfast framfor ny vei og bane mellom Bergen og Voss? Statsråd Jon-Ivar Nygård. Ja, president, det ville jo være oppsiktsvekkende hvis undertegnet nå gikk inn og sa noe konkret om enkeltprosjekter i den NTP-en som skal legges fram i 2024, men det jeg kan si, det er at vi har sagt følgende om den NTP-en. For det første så må den hensyn ta klimamålene våre på en veldig god måte. Vi har noen energibehov som skal løses knyttet til elektrifisering av transportsektoren. Vi sier at vi må ta vare på den infrastrukturen som vi har. Vi må utnytte eksisterende kapasitet og transporttilbud bedre, og så må vi gjøre dette da, som sagt, forenlig med klimamålene. Og så skal vi selvfølgelig bygge nytt der vi må det. Så dette blir jo en balanse, og det vil jo ikke være sånn at jeg kan nå si at vi skal kutte ut alle store prosjekter og bare gjøre andre ting, eller det motsatte, så det må vi jo selvfølgelig komme tilbake til når vi har gjennomført hele prosessen med NTP. Og det er grunn til å understreke at dette er bare ett selvfølgelig viktig stoppepunkt i NTP-arbeidet, at vi har fått da svar på etatenes utredningsoppdrag og også prioriteringsoppdrag. Men det blir veldig mye prosess i NTP-sammenheng før vi legger fram et endelig produkt da på våren 2024. President, jeg er skuffet over at ikke samferdselsministeren kan være tydeligere på at tida for rådyre og klimafientlige motorveier er forbi. Når SV er så tydelig på at vi må prioritere trygge hverdagsveier framfor firefelts motorveier, så handler det om trafikksikkerhet over hele landet, men også om sikkerhet og beredskap. La meg ta et eksempel. E6 i Sørfold. Eneste vei mellom Narvik og Fauske. Strekningen har 16 tunneller, 12 tilfredsstiller ikke tunnelsikkerhetsforskriften. I fjor varslet samferdselsministeren mindre penger til vei på grunn av krigen i Ukraina. Men krigen i Ukraina og finsk og svensk medlemskap i NATO gjør jo at det haster med å bygge vei nettopp her. Er ministeren enig i at stengte veier vil svekke forsvarsevnen vår, og kan ministeren garantere at han ikke vil foreslå nye kutt på Sørfoldtunnelen? Statsråd Nygård. President, Sørfoldtunnelen er et viktig prosjekt som ligger i inneværende NTP, og et prosjekt som hos Statens vegvesen oppfattes som modent, så det vil vi selvfølgelig komme tilbake til i kommende budsjetter, og vi skal selvfølgelig også se på det prosjektet inn i ny NTP. Men det å få meg til å nå på forhånd si at vi gjør sånn og sånn med det enkelte prosjekt, det tror jeg må be om respekt for at det ikke er riktig av meg, rett og slett. Fordi jeg kan jo egentlig ikke mene at vi skal ha en åpen NTP-prosess hvor vi skal involvere fylkeskommuner og kommuner og andre interessenter rundt omkring i landet, så skal jeg konkludere nå. Det ville være oppsiktsvekkende. President, jeg føler meg fortsatt ikke trygg på at samferdselsministeren kommer til å prioritere trygge og gode hverdagsveier. Men jeg er også bekymret på et annet område, nemlig i forhold til kollektivtrafikken. Vi vet at mer og bedre kollektivtransport er avgjørende for å nå klimamålene. Derfor er det trist å lese anbefalingene fra transportetatene på dette området. Anbefalingene sier at vi må ha en sterk satsing på kollektivtransport. Likevel så legger altså transportetaten opp til en underfinansiering av kollektivtransporten. Det ser ikke ut til at det blir noen nye store kollektivprosjekt. Jo da, det står riktig nok at bybanen i Bergen kanskje skal få penger. Men jeg lurer på hvordan samferdselsministeren tenker at vi skal nå klimamålene våre uten en reell økning, en økt satsing på kollektivtransport. Sånn det går. Ja, president. La meg da forsøke å forklare hva utredningsoppdrag og prioriteringsoppdrag er. Det er jo da forslag basert på noen rammer, noen, skal vi si, teoretiske rammer, men selvfølgelig i nærheten av det som kan være realiteten, hvor vi ber da etaten om å komme tilbake med forslag til hvordan de ville prioritert, gjerne ut fra samfunnsøkonomisk nytte. Og så påbegynner vi jo den politiske prosessen hvor vi skal gjøre politiske prioriteringer, hvor vi heller ikke har hugget i stein hva slags rammer vi skal legge i NTP-en fremover. Så hvordan vi kommer til å prioritere kollektiv, gange, sykkel, byvekst med mer, det vil bli synliggjort i kommende NTP. Og jeg er enig med representanten i at det er svært viktige temaer, og derfor så prioriterer jo denne regjeringen også dette høyt. Gjennom de budsjetter som vi har lagt frem, så har vi prioritert byvekstavtaler i de store byene høyt, og vi har også gjort grep på de mindre byene. President, jeg vil minne ministeren om at han har ansvaret for noen av landets største utslipp.
Transportsektoren står for om lag 30% av utslippene i Norge per i dag. Når det står at transportetatene har lest FNs siste klimarapport, men ikke anbefaler å øke finansieringen til kollektivprosjektene, så forstår jeg ingenting. De anbefaler å kutte finansieringen til Majorstua stasjon, som er avgjørende for å øke kapasiteten på T-banen til Groruddalen. De anbefaler å kutte bevilgninger til byvekstavtale i Tromsø og utsette byvekstavtale med Kristiansand, Buskerudbyen, Nedre Glomma og Grenland. Jeg vet ikke om samferdselsministeren finner en slags trøst i at det er kollektiv elendighet over hele landet. Det haster med å kutte utslipp. Og selvfølgelig må vi prioritere kollektivmidler da. Vil samferdselsministeren kreve en faglig anbefaling om en kollektivtransportsatsing som faktisk når klimamålene våre? Statsråd Nygaard. President, jeg skjønner at det er interessant for representanter å forsøke å starte en politisk debatt på bakgrunn av fagetatenes tilrådninger eller innspill til NTP. Men det er litt tidlig, med respekt å melde. Fra politisk hold så har vi ikke sagt noen ting om hva vi mener om dette. Vi sender det ut på høring, og vi kommer til å få mange innspill fra fylkeskommuner, fra kommuner. Og vi skal ha en prosess også politisk og i departementet selvfølgelig før vi legger frem en NTP. Det er mange momenter som er viktige å få til i en ny NTP, og klimamålet er selvfølgelig kjempeviktig for denne regjeringen. Men det er også en mobilitetsplan, og vi skal avveie ulike interesser. Og så vil det jo være sånn at gitt at vi skal faktisk gjøre det jeg har sagt, lage en mer realistisk NTP, så er det ikke ubegrenset med midler. Da må vi prioritere hardt, og det kommer vi til å gjøre i den NTP-en som legges fram. President, samferdselsministeren sier at det er litt tidlig, men Hurdalsplattformen er jo 2 år gammel. Fortsatt ligger regjeringen ikke fast på å sikre en full utbygging av Intercity, altså dobbeltspor til Halden, Skien og Lillehammer, innen planlagt tid. For så langt har vi ikke sett noe annet enn kutt til Intercity-ambisjonene. Og jeg er skuffet over at regjeringen ikke ser ut til å tenke å levere på egne løfter. Og jeg har lyst til å sitere samferdselsministeren fra da han var ordfører i Østfold. Regjeringen gir opp Intercity, sa han en gang. De klarer ikke engang å tidfeste når den skal komme til Fredrikstad. For byene Sarpsborg og Halden virker framdrift for jernbane enda litt uklar. Vil samferdselsministeren innfri sine egne og regjeringen sine løfter om full utbygging av Intercity, eller er den delen av Hurdalserklæringen lagt på is? Statsråd Nygaard. Nei, president, Hurdalserklæringen er ikke lagt på is, og det bygges Intercity langs alle tre hovedstrekninger per nå. Det bygges i Moss, det bygges på Vestfoldbanen, og det bygges på Dovrebanen. Og vi kommer til å synliggjøre hvordan vi skal komme videre med Intercity når vi legger frem en ny nasjonal transportplan. Og det er sånn som representanten sier at i Hurdalsplattformen så er Intercity et av få prosjekter som er helt konkret nevnt. Men det står ikke der at vi skal ha en full utbygging i den forstand at man kan tenke at det handler om doble spor hele veien. Det står at vi skal holde fast av ambisjonen om å bygge ut Intercity, og så står at vi må løse en del av utfordringene med kryssningsspor og utbygginger frem til det er gjennomført. Og hvis man tolker det som står i Hurdalsplattformen som at det skal gjennomføre for eksempel Intercity i den forstand at det skal være full utbygging av dobbeltspor i alle strekninger innen utgangen av fireårsperioden, så er det nok en litt for vidtgående fortolkning. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten André Kjelstad. Kjelstad, vær så god. Takk for det, president. Det er greit du står. President, de menneskeskapte klimaendringene vil ha drastiske og irreversible konsekvenser for dyr, natur og folk. Vi merker allerede nå at global oppvarming medfører ekstremvær, skogbranner og tørke. Klimakrisen er den største trusselen mot framtidige generasjoners frihet. Som en del av Norges klimaavtale med EU har internasjonale bindende forpliktelser til å kutte 40% av utslippene i transportsektoren innen 2030. I Norge har i tillegg forsterket sitt eget mål og har målsetting om 55% utslippskutt. Til tross for det målet, det er nå de nasjonale transportetapene en mørkt bilde når det beskriver hvordan Norge kan nå i forpliktelsene. Nylig har de 6 transportetapene lagt frem en tiltaksrapport som skal fortelle hvordan klimamålene
kan og kunne nås. I rapporten heter det at de gjennomførte analysene viser at det er mulig å nå, ikke er mulig å nå det klimamålet med realistiske tiltak og tilhørende nødvendige virkemidler innen 2030. Det er dystre ord for klima. Det er åpenbart at kraftfulle tiltak må til om Norge skal ha en sjanse til å nå egne forpliktelser. Framskriving av regjeringens nåværende politikk ligger an til å kutte 6% av utslippene i transportsektoren. Samtidig har vi en internasjonal forpliktelse til å kutte 55%. Med dette i bakhøvet, hva er regjeringens plan for å kutte det gjenværende 49% av utslippene i transportsektoren, og kan statsråden garantere at regjeringen vil legge frem en nasjonal transportplan for å oppfylle den målsettingen? Statsråd Jon-Ivar Nygård. Ja, president. Det er ingen tvil om at vi skal nå de klimamålene som vi har satt oss som nasjon. Det har vi forpliktet oss til. Og det er heller ingen tvil om at transportsektoren må ta en betydelig del av de kuttene. Vi har ca. 30% av kuttene i det som da er ikke kvotebaserte klimagassutslipp. Så er det også riktig, som representanten sier, at de utredningene som ligger der per nå viser at det er krevende å få det til. Men det betyr ikke at det er umulig, og hvordan vi skal kunne løse det må vi selvfølgelig komme tilbake til. Men det er heller ikke riktig, som representanten sier, at det er et sektorspesifikt mål om at vi skal kutte eksakt det prosenttallet innenfor transport. Det kan hende vi skal, det kan hende vi skal kutte mindre, det kan hende vi skal kutte mer. Men poenget er at vi må ikke omskrive det i utgangspunktet. Men det vi ser er at det er krevende å nå de målene. Det er ikke noe nytt, det har det vært lenge. Det har foregående regjeringer også sett, vil jeg tro. Og det er vel en del av utfordringen at vi ikke har kommet langt nok. Men vi må selvfølgelig fortsette det arbeidet med å finne gode løsninger for å nå klimamålene også innenfor transportsektoren. Kjelsa? Med flere anledninger har regjeringen svekket klimatiltakene som kutter utslipp i transportsektoren. Regjeringen blant annet har sagt nei til nullutslippssoner, kuttet klimaavgifter og redusert elbilsubsidier. Rapporten fra de nasjonale transportetapene viser samtidig at et drastisk tiltak må til for å nå klimamålene. Rapporten ser videre at en radikal økning av biodrivstoffbruk og en rask elektrifisering av bilparken. Bioenergi i langt større grad er rettet mot tyngre kjøretøy, skip og ikke minst fly. SINTEF har tall fra forskning med taredyrkning, og utbytte fra Erik viser at tare som må dyrkes for å dekke råstofftilgang til produksjon av biodrivstoff. Resultatet blant annet fra forskning i UK viser at dette egner seg godt til biodrivstoff. Tidligere har vi en stor råstofftilgang i skogen. Og hvis forholdene legger til rette for dere, så er det mulig å nå klimamålene i 2030 innenfor transportsektoren. Kan statsråden bekrefte at de norske klimamålene for transportsektoren ligger fast, og at de nødvendige klimatiltakene for å nå dem vil bli innført? Statsråd Nygård. President, vi skal nå klimamålene, og transportsektoren må ta sin andel og en vesentlig andel av de kuttene skal gjennomføres. Eksakt hva slags ambisjoner vi legger frem i forhold til Nasjonal transportplan, det kommer vi jo tilbake til. Men det er helt riktig beskrivelse at transportsektoren har store utslipp, må kutte utslipp, og derfor så jobber regjeringen med det hver eneste dag. Vi la frem en nasjonal ladestrategi for ganske kort tid siden. Man er nå i gang med å lage en plan for gjennomføring av det, som jo handler om hvordan vi skal elektrifisere der hvor det nå er størst effekter av å gjøre det. Men det er heller ingen hemmelighet at det er noen utfordringer knyttet til kraftsituasjonen. Så det er mange ting vi må gjøre. Vi må selvfølgelig også bruke biodrivstoff der det har mest effekt. Jeg har mest personlig tro på at det kanskje er luftfarten hvor det blir aller viktigst å bruke det. Og så vil nok elektrifiseringen ta oss veldig godt stykke på vei innen den innlandske transportsektoren, og da tenker jeg også på den tunge transporten. Men det er et stykke fram. Det er masse jobb som skal gjøres. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Ola Elvestuen. Elvestuen, vær så god. Ja, president, jeg vil gjerne følge opp dette med klimamålene innenfor transportsektoren, for de er ganske presise. Fordi det som er da innenfor den innsatsfordelingsforordningen, altså klimaavtalen vi har med EU, så skal det kuttes etter avtalen nå 40%, med forsterkningen i EU 50%. Og hvis det ikke tas innenfor transportsektoren, så må det kuttes ytterligere, for eksempel innenfor landbruk, med mer enn 50%. Så vi må ned 50%. Og det er som i rapporten sier, vi må ha nullutslipp, nei, nullvekstmålen må nås i alle byregioner. Du må ha en massiv teknologisk omlegging til batterielektriske kjøretøy. Du må ha fossile kjøretøy, må bli betydelig dyrere til kjøp og bruke enn det det er i dag, samtidig som utslippsfrie kjøretøy må bli mer lønnsomme, og biodrivstoff er viktig for å få dette til. Så mitt spørsmål blir til statsråden,
Er regjeringen villig til å innføre så omfattende virkemidler for å nå forpliktelsen vi har med EU? President, denne regjeringen vil gjøre hva vi kan for å nå de målene vi har forpliktet oss til. Og det kommer vi til å gjøre som samlet regjering med alle de sektorene vi har ansvar for. Og jeg kommer til å gjøre mitt på transportsektoren for at vi kommer så langt som mulig innenfor vårt område med å nå klimamålene. Men det er litt tidlig å forskuttere utfallet av den NTP-prosessen vi har påbegynt. Og så er det selvfølgelig sånn at jeg oppfatter ikke at transportetaten har sagt at det er umulig, men de har beskrevet noen virkemidler som jeg ikke tror det er særlig mange av oss som ønsker oss. For eksempel 50 kroner liter på diesel. Det tror jeg heller ikke representanten Elvestuen umiddelbart vil gå inn for. I hvert fall så vil ikke jeg det. Ja, min poeng er at dette handler ikke om å komme så langt som mulig. Dette handler nå om en konkret forpliktelse, hvor det er et regnestykke og en måloppnåelse som ligger fast. Og ja, vi har en liten reserve vi kan hente fra kvotepliktig sektor. Det legges til side i 2025, men regnestykket skal gå opp med de nødvendige utslippskuttene innen 2030. Og mitt spørsmål er nettopp fordi så langt så har ikke regjeringen kommet med noen tiltak som forsterker innsatsen innenfor transportsektoren for å få den teknologiendringen som vi trenger. Tvert imot har tiltakene vært å bremse overgangen til nullutslippskjøretøy og ikke forsterke det. Så mitt spørsmål blir igjen, ikke om statsråden vil legge inn forslag som gjør at vi når målene, og at det kommer med sterkere tiltak, og at det ikke er et mål bare å komme og få til så mye som regjeringen klarer. Skal vi følge forpliktelsen, eller skal vi ikke? President, vi skal følge våre nasjonale forpliktelser på klimaområdet, og vi skal selvfølgelig på transportsektoren også gjøre det. Det jeg har gitt uttrykk for er at vi har ikke et helt sektorspesifikt mål som kan brytes rett ned fra det nasjonale målet til transport, men vi har selvfølgelig tunge forpliktelser på klimaområdet. Det er ikke riktig som representanten sier at ikke vi gjør noe på det området. Jeg nevnte nettopp ladestrategien som blir fulgt opp av en ladeplan, og vi kommer selvfølgelig hele tiden med ny politikk for hvordan vi skal nå klimamålene innenfor vår sektor. Teknologiomstillingen er kjempeviktig, men så må jeg også bare få lov til å si at det er en form for karikering av regjeringens politikk når man sier at fordi man har endret noe på insentivstrukturen rundt elbil, så lykkes man ikke med de målene. De siste tallene jeg leste var 90% elbilandeler. Så det er i hvert fall ikke sånn at den politikken som regjeringen har innført på det området per nå har ført noe brems i omstillingen til elbiler. Neste replikk stilles av representanten Liv Kari Eskeland. Takk, president. Statsråden har jo allerede svaret på at da å nå klimamålene er svært viktig for denne regjeringen. Men i svaret som kom nå før påske på prioriteringsoppdraget til NTP, så kommer det frem at vi ikke kommer til å nå målet om 55% reduksjon i transportsektoren. Og da er mitt spørsmål. Var statsråden involvert i prosessen for innmelding av de skjerpa klimakravene? Og kan statsråden gjøre greie for hva analyser som ligger i botten for de vurderingene som ble gjort, og som peker inn mot at det vil være mulig å nå de skjerpa kravene som er meldt inn? President, jeg er ikke klimaminister. Regjeringen jobber som et kollegium, og vi har besluttet det, og det er Stortinget vel kjent med. Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Rasmus Hansson. President, transportetatene slår fast at det må mye sterkere virkemidler til hvis transportsektoren skal nå klimamålene. Og grunnen til det er at transportpolitikken som har vært ført til nå overhovedet ikke tar de klimahensynene som er nødvendige. En del av det er for så vidt forsert motorveiutbygging inn til Oslo fra vest, som spørsmålstillerens parti Venstre ivrer for. En annen del av det er spørsmålet om kollektivsatsing. I Tyskland så testet man i fjor ut et nasjonalt billig reisekort, og i Oslo så har man gjort noe tilsvarende. I Tyskland var resultatet 50% økning i lange reiser og 60% økning i bruk av kollektivtransport generelt, og i Oslo var resultatet omtrent 50% økning. MDG har foreslått et månedskort nasjonalt for kollektivtransport på 500 kroner. Vil regjeringen teste ut den typen virkemidler? Statsråd Nygaard.
President, kollektivtrafikken er i all hovedsak et tilbud som fylkeskommunene har ansvar for. Og representanten er jo kjent med at staten da støtter opp under det gjennom byvekstavtaler og betydelige milliardbeløp. Og som representanten viser til, så skjer det mange gode forsøk og mange gode grep som jeg synes er positivt. Jeg kommer selv fra en kommune som har forsøkt det, brukt da belønningsmidler til det samme formålet. Og det mener jeg at lokalpolitikerne må kunne gjøre, og den friheten må de kunne ha. Men at vi skal gå inn og ta over det ansvaret som fylkeskommunen har for kollektivtrafikken, det finner jeg ikke riktig. Går vi videre til neste hovedspørsmål, som stiller seg representanten Trond Helleland. Helleland, vær så god. Takk, president, og statsråd Nygaard kan bli stående. Det ble lang økt nå. Jeg tenkte jeg ikke skulle snakke om NTP-en som skal legges om et år, men om et tiltak som har vært svært viktig for å bidra til å nå noen av de klimamålene Norge har satt seg, nemlig det som ble lansert som den miljøvennlige måten å reise til storflyplassen, hovedflyplassen Gardermoen på flytoget. Og vi har jo vært gjennom noen runder på dette før, men dette er tross alt politikk som statsråden har ansvar for, og som man har holdt på med god hjelp av LO og andre det siste året. Så jeg tenkte jeg skulle ha en annen vinkling i dag, nemlig det at i dette oppdraget som Flytoget og Vy fikk når de skulle by på de to trafikkpakkene på Østlandet, eller når de skulle forhandle om de trafikkpakkene etter den direkte tildeling, så står det veldig tydelig i premisset at man skulle gå videre til neste tilbyder dersom forhandlingene ikke førte frem. Og etter det jeg vet, så har det vært god fremdrift i forhandlingene, der også Flytoget har lagt betydelig arbeid i å levere et tilbud. Men så kjenner vi jo til at departementet og statsråden kortsluttet prosessen ved å gi Vy hele kaka, i stedet for å fullføre forhandlingene. Hvis det var sånn at forhandlingene hadde gått dårlig, så hadde det vært naturlig i hvert fall å vurdere andre løsninger. Men statsråden har jo også bekreftet at det var en god dialog og god fremdrift i forhandlingene med Flytoget også. Så hva var grunnen til at mandatet da ble endret når det så tydelig premissene sto at den ikke skulle avbryte dersom forhandlingene førte frem? Altså, Jon Ivar Nygaard. Ja, president. Denne regjeringen har en annen jernbanepolitikk enn Høyre. Vi har stanset konkurranseutsettingen av persontogtransporten. Vi ønsket ikke den oppsplittingen som det ville medføre, og vi ønsket ikke å sitte igjen med en situasjon hvor Vy, det gamle NSB, kanskje kun satt igjen med Bergensbanen. Derfor så stanset vi den politikken og gikk det over til direkte tildeling. I den prosessen så har vi sagt fra departementets side at begge de to statlige togselskapene var aktuelle for tildeling, og det har vi holdt fast ved hele tiden, og det gjelder fortsatt i og for seg frem til da prosessen ble avsluttet når direkte tildelingen ble foretatt. Det mente vi var riktig da, og det mener jeg var riktig, jeg mener jeg er riktig nå. Det som imidlertid skjedde underveis var jo at Vy kom med et, ja, vi kan kalle det en skisse til tilbud, hvor de påstod at de kunne drifte hele Østlandet, både Østlandet 1 og Østlandet 2, til en billigere penge for staten. Da mente jeg det var riktig på fellesskapets vegne å få sjekket det ut. Derfor så ba vi direktoratet om å sjekke ut det tilbudet fra Vy gjennom å få et bindende tilbud. Vi la ingen føringer for at det da skulle være det tilbudet som direktoratet skulle inngå. Men så viste seg jo da etter prosess i direktoratet at man kom fram til at det som ga det beste tilbudet for passasjerene, best togtilbud i regionen med størst kapasitet og til lavest pris for staten, det var det tilbudet med å la Vy få både 1 og 2. Og da har ikke jeg hatt noe innsigelse mot at direktoratet konkluderte sånn. Helleland. President, det hevdes jo nå at staten, norske stat, er klaget inn til ESA for overkompensasjon for å ha gitt ulovlig statsstøtte til Vy. Overkompensasjon regnes faktisk som det samme som ulovlig statsstøtte. Og som statsråden selv har understreket flere ganger, er det en viktig premiss at det ikke overkompenseres i en direkte tildeling.
Vi har til nå ikke sett noen konkrete vurderinger eller tiltak som skal sikre at Vy ikke blir overkompensert. En enkel måte å gjøre dette på ville vært å la Flytog levere et tilbud på samlet trafikk. Og statsråden sier jo da i sitt svar nå at ja, Vy leverte en skisse, og dermed så kortsluttet hele prosessen. Men hvorfor fikk ikke Flytoget lov å levere inn et samlet tilbud på hele Østlandet? Da ville du hatt et sammenligningsgrunnlag som kunne gjort at Norge i en eventuell ESA-sak kunne vise til at Vy ikke var overkompensert. Nå vet vi ikke det, fordi Flytoget aldri fikk den samme anledningen som storebror Vy til å levere en skisse eller et tilbud. Statsråd Nygaard. Ja, president. Jeg vet at dette er litt vanskelig tilgjengelig stoff, i alle fall hvis det er noen der ute som måtte se på det. Det er sånn at vi har brukt da direkte tildeling som metode. I direkte tildelingen så må man følge forordningen for kollektivtransport, og der finnes det spesifikke regler for hvordan man skal sikre at man ikke overkompenserer. Det forutsetter jeg at departementet har fulgt i denne prosessen. Når det gjelder da spørsmålet om Flytoget, om det kunne være aktuelle for begge avtalene, så er svaret på det nei. Det er todelt hvorfor det er nei. For det første så mente vi at det ikke ville være riktig politisk sett å stille oss i en situasjon hvor Vy endte uten togdrift på Østlandet. Da ville det stolte togselskapet, som har røtter helt tilbake til 1855, tror jeg, stått igjen potensielt med Bergensbanen og togtrafikken der. Det mente vi ikke ville være en god jernbanepolitikk, med tanke på å ta vare på den kompetansen og den ressursen som Vy er. I tillegg så er det selvfølgelig en stor utfordring hvis man skulle ta over et så stort tilbud som Vy da driver i dag med Flytogets relativt små organisasjon. Helland. President, nå er det jo sånn at når Go-Ahead og SJ overtok sine banestrekninger, nemlig Sørlandsbanen og Dovre-Nordlandsbanen, så var det en virksomhetsoverdragelse. Det var det samme ansatte som gikk inn og kjørte toget og var konduktører og så videre. Det samme ville jo kunne skjedd dersom Vy hadde mistet kontrakten og Flytoget hadde vunnet. Men hovedpoenget her var jo at statsråden ganske tidlig signaliserte at det her skulle to aktører, begge statlige, få en mulighet til å drifte hver sin pakke på Østlandet. Så det er vel ikke sånn at Vy, som har 5700 bussjåfører og 2700 ansatte i togtrafikken, er helt avhengig av denne togtrafikken for å kunne videreføre sin virksomhet. Dessuten så har jo da det vist seg at både SJ og Go-Ahead klarer å se med nye øyne og tenke nytt når det gjelder å drifte togtrafikken. Så spørsmålet er egentlig hvorfor dette veldige omsuten for Vy, har det vært en så stor suksess at det er grunn til å ha det? Statsråd Nygaard. President, jeg synes ikke det er noen grunn til å karikere Vy. Det er et viktig togselskap som frakter nær opp mot 80 millioner mennesker hvert år, og det betyr mye for mange. Men det er dog utfordringer, det vet vi alle sammen. Poenget her er at denne regjeringen endret politikk. Vi gikk bort fra regjeringen Solbergs konkurranseutsetting til direkte tildeling. Dette skulle vi gjøre innenfor et veldig smalt tidsvindu. Fristen for å kunne gjøre det går jo ut da, det var vel da innen nytt neste år, slik at vi har et smalt tidsvindu for å gjennomføre den prosessen. Og det å tenke seg da at Flytoget, som jo er en veldig liten organisasjon, skulle ta over og drifte både Østlandet 1 og Østlandet 2, det så ikke vi som realistisk. Og det viser vel også de vurderingene som direktoratet gjorde, for de gjorde også noen vurderinger av hvorvidt det var realistisk at Flytoget kunne overta Østlandet 2. Og det kom man fram til at det var, men det ble gjort risikovurderinger med tanke på den oppskaleringen som det ville måtte bety i å overta et så stort togtilbud. For det er nemlig sånn at det togtilbudet som Vy driver via Østlandet 1 og Østlandet 2 er meget større enn det Flytoget bedriver. Vi går videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Helge André Njåstad. Njåstad, vær så god. Takk. Da skal samferdselsministeren få en liten pause, og så kan kommunal- og distriktsministeren få komme inn i manesjen igjen. Mitt spørsmål handler om kommune. Vi bor jo alle i en kommune, og vi er opptatt av at den leverer gode tjenester til de som trenger det, og i tillegg er en positiv aktør for å sikre utvikling i kommunen. Kommuneøkonomi er derfor et viktig tema.
Den har vært god, president, siden Fremskrittspartiet kom i regjering. Hvis man går tilbake og ser regnskapstall fra 2015 og frem til i dag, så har overskuddene vært over teknisk beregningsutvalg sine anbefalinger, og kommune-Norge i stort har bygd opp store fond, faktisk fra 27 milliarder i 2015 til 82 milliarder nå. Samtidig som vi har en god kommuneøkonomi, president, så sliter vanlige folk med at ting blir dyrere og dyrere. Maten blir dyrere, bensinprisen ser ut til å ha stabilisert seg på et nivå som er over da Senterpartiet kunne sitte i regjering med. Vi vet at renten stiger, vi ser at avgiftene som kommunene har ansvar for øker. Denne regjeringen har foreslått større økninger på skatt og avgift for 2023 enn noen annen regjering har foreslått tidligere. Og på toppen av dette så krever norske kommuner inn eiendomsskatt i større og større grad. Samtidig som norske kommuner, som jeg har sagt, har god økonomi, store overskudd. Mange kommuner har faktisk enda større overskudd enn de har eiendomsskatteinntekter. Og da ser litt merkelig ut i en tid der privatøkonomien er under press. Så mitt spørsmål, president, er: burde ikke norske kommuner sette ned eiendomsskatten når regnskapstallene viser så åpenbart at de hadde hatt overskudd, mange av de, selv uten disse eiendomsskatteinntektene? Statsråd Sigbjørn Gjelsvik. Ja, president, det er riktig at eiendomsskatten har økt i mange kommuner over tid, blant annet gjennom de 8 årene som Fremskrittspartiet var en del av det politiske flertallet, og mens Fremskrittspartiet satt med finansministeren. Men det er altså kommunene som må gjøre vurdering av sitt økonomiske handlingsrom, hvorvidt de ser behov for å ha eiendomsskatt eller ikke. Det er også en del av den lokale prioriteringen. Jeg registrerte jo at representanten Njåstad tidligere i dag her var opptatt av at kommunene måtte få større handlingsrom. Vel, en del av det handlingsrom som kommunene har er nettopp i forhold til hvorvidt en skal utskrive eiendomsskatt og på hva slags område som en skal utskrive eiendomsskatt. Så det bør kommunene fortsatt ha mulighet til. Når det gjelder generelle skatteavgiftsbelastninger på innbyggerne i Norge, så ligger jo det under Finansdepartementet og finansministeren sitt ansvar. Men det er også sånn at i en helt ekstraordinær situasjon, der mange folk, bedrifter, har opplevd at det har vært krevende tider, ja, så har vi også vært opptatt av å gjøre rettferdige prioriteringer. Vi har sørget for redusert skatt for de som har under 750 000 inntekt, mens nå noen av de som har opplevd store ekstraordinære inntekter, blant annet kraftselskap, har måttet bidra noe mer til fellesskapet. Det er klok prioritering i en krevende tid, og så er det viktig at den bidrar til en styrket kommuneøkonomi. Det opplegget som fikk flertall fra den salen her, med Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV før jul, innebar altså cirka over 2 milliarder kroner mer i overføringen til kommunesektoren enn det som eksempelvis ville være resultatet dersom Fremskrittspartiet sitt budsjett hadde blitt vedtatt, president. Jaså. President, jeg registrerer at statsråden sier at det er kloke prioriteringer. Om velgerne kjenner seg igjen i dag, er jeg mer tvilende til. For å gjenta hovedspørsmålet mitt er jo at norske kommuner krever inn eiendomsskatt for å levere barnehage, skole, eldreomsorg, har man en viss forståelse for. Det som man ikke har forståelse for er at norske kommuner krever inn eiendomsskatt for å sette pengene på bok. Hvis vi bare ser foran oss, så ser vi Oslo Rådhus, som har et overskudd i fjor på 3,6 milliarder kroner uten eiendomsskatteinntektene. Da er det veldig rart at innbyggerne i denne byen skal betale eiendomsskatt for å bo i sitt eget hjem, samtidig som kommunen ikke bruker det på tjeneste, men bruker det til å bygge opp store fond. Hvordan kan statsråden synes det er greit i en tid der innbyggerne i denne byen sliter økonomisk på mange parameter, så skal de altså følge opp pengebingen på rådhuset i stedet for at pengene skal gå til tjeneste? Hva er logikken i at det skal være sånn? Altså, Gjelsvik.
Ja, president, hverken representanten Njåstad eller undertegnet bor i Oslo kommune. Og det er også de som bor i Oslo kommune og som skal stemme ved lokalvalget, og de som gjennom det blir valgt inn, det er de som skal gjøre prioriteringene i forhold til både hva slags inntekter som kommunen skal ha, og hvordan de inntektene skal disponeres innenfor de nasjonale rammer som selvsagt gjelder. Så her er det opp til den enkelte kommune, og det er svært mange kommuner i Norge, både kommuner der Fremskrittspartiet har vært en del av flertallet, og en del kommuner der Fremskrittspartiet ikke er det, som har både innført eiendomsskatt, og som også har videreført eiendomsskatt. Mange kommuner gjør det utifra tøffe prioriteringer, andre kan gjøre det utifra andre vurderinger i forhold til hvordan en både mener at inntektssiden og utgiftssiden en kommune skal være. Men jeg mener at det er viktig at det er kommunene som fortsatt har det handlingsrommet i sin lokalpolitikk, president. Går vi videre til siste hovedspørsmål, som stilles av representanten Tage Pettersen. Pettersen. Takk, president. Jeg håper kulturministeren som meg har benyttet påsken til å lese litt gode påskekrim. Og hennes egen påskekrim utga hun selv før påske, nemlig forslaget til boklov som mest sannsynlig vil bli vedtatt med støtte fra SV. Intensjonen er helt sikkert veldig god, men Høyre mener at loven er feil medisin for en bransje som er i en rivende utvikling. Og vi mener at leseren er den som blir stående igjen som den tapende parten ved denne loven. Skal bokbransjen være tilgjengelig og tidsriktig, har vi mer tro på avtalefrihet mellom partene, slik som vi har hatt frem til i dag, og alle har vært enige om at det har fungert veldig godt. Og Høyre mener at her er det avgjørende å unngå detaljreguleringer. Og for å bruke Norges krimdronning Unni Lindells egen ord, citat, «Norge har en tendens til å regulere seg til fant», citat, slutt. Og selv om de fleste av oss liker påskekrimmen i bokform, er det mange som også liker den på lydbok. Og et av de litteraturpolitiske områdene vi frykter kan bli hardt rammet av bokloven er nettopp strømming. Og det er i strømming og abonnement at de store mulighetene ligger for bokbransjen. Og som et av Europas første land skal vi nå regulere nettopp lydbokmarkedet. Bokloven gjør det enklere å kjøpe alle lydbøker som er til salgs i Norge uavhengig av hvilken strømmetjeneste eller annen digital tjeneste man velger å bruke, har kulturministeren uttalt. Samtidig har sjefen i forlaget Bonnier uttalt at, citat, bokbransjens største vekstområde blir forsøkt ødelagt av den nye bokloven, og det er forfatterne og kundene som får lide, citat, slutt. President, hvordan forholder kulturministeren seg til bekymringen som er uttrykt om at loven vil ødelegge bransjens største vekstområde, nemlig strømming, og hva er hennes kritikk på at Norge her regulerer seg til fant for å bruke sitatet fra Unni Lindell? Altså, Anette Trettebergstuen. President, bokloven vil jeg ikke karakterisere som en påskekrim, men som en meget vakker roman, kanskje. Den er definitivt en av de aller viktigste lovene og sakene jeg som kultur- og likestillingsminister kommer til å legge fram i denne perioden. Og det er fordi at folk over hele landet, uansett hvor du bor og uansett størrelsen på lommeboka di, skal ha tilgang til et bredt mangfold av titler av litteratur på bokmål, på nynorsk, på samisk, på kvensk, både i bokhandelen der du bor, på biblioteket gratis, men også til kjøp, for eksempel på nett eller som lydbok. Og derfor så trenger vi bokloven, og med de mange høringssvarene som kom inn til bokloven og de reaksjonene som har kommet på fremlagt lov, så tror jeg også representanten kan se at det er ikke slik at de fleste var enige om at avtalefriheten fungerte godt. Denne bokloven er særdeles velkommen blant aktørene. Et av hovedformålene, foruten å sikre et bredt mangfold av litteratur også inn i fremtiden, er jo det at færre forfattere skal måtte tenke på seg selv som fant, altså sikre forfatterøkonomien. Derfor så er fastprisperioden på 12 måneder per format så enormt viktig.
Det er heller ikke slik, president, som representanten sier, at vi går inn og regulerer strømmemarkedet for lydbøker. Det vi gjør er at vi sørger for at strømmeaktørene blir pålagt å tilby eksemplarsalg av nye titler i sin strømmetjeneste, men foruten det så regulerer vi ikke strømmetjenesten som sådan. Lydbokmarkedet er viktigere og viktigere. Flere og flere strømmer og ønsker å kjøpe lydbøker, og derfor så er det også viktig at lydboka nå får fast pris, og at det blir lettere tilgjengelig for oss som kjøper å få tak i nye titler i diverse strømmetjenester. President, Høyre foreslo i vårt alternativbudsjett moms på bøker og forsvarer den økningen gjennom blant annet å styrke innkjøpsordningen for bøker og ikke minst gjennom å bedre kjøpekraften til barnefamilien gjennom satsing på barnetrygden. Bokloven innebærer, som statsråden har sagt, fastpris for hvert format av nye bøker som skal gjelde i 12 måneder fra første gang formatet utgis. Og samtidig fjerner man også muligheten for inntil 12,5% rabatt til sluttkunde i fastprisperioden. Og loven viser her nettopp at det er bransjen og ikke leser som er i regjeringens fokus. Forslag om 12 måneders fastpris på alle format gjør at bøkene blir dyrere for alle de som vil kjøpe nyere bøker. Så kan man godt si at både Høyre og regjeringen her øker bokprisene, men vår økning går i så fall rett tilbake til økt kjøpekraft for barnefamiliene, og vi vet at spesielt unge gutter er jo noen av de som vi ønsker at skal lese mer. Hvordan mener kulturministeren at bokloven sett med hennes øyne påvirker prisene, og som det følger av tilgangen til å kunne kjøpe seg god litteratur? Altså Tete Bergstuen? President, vi har gjennom bokavtalen hatt fastpris veldig lenge. Det er ingenting som, altså, det er ikke slik at bøker har blitt dyrere i Norge på grunn av det. Det er heller ingenting som tilsier at bøkene kommer til å bli dyrere med den nye bokloven. Bøker er ikke dyrt i Norge. Hvis du sammenligner det var en bok som er et åndsverk, et produkt som en forfatter gjerne har brukt flere år på å skrive, sammenlignet med andre helt vanlige varer og tjenester du kjøper for samme pris. Så det vil jeg tilbakevise. Så er det slik, president, at Høyres politikk er jo å legge på moms på bøker, samtidig som dere jo ville beholde bokavtalen som igjen gir fastpris. Så i sum så ville Høyres politikk ført til dyrere bøker for forbruker. Denne regjeringen har økt innkjøpsordningen for sakprosa. Vi har sagt at det er et mål som vi ønsker å fortsette, at det er et mål at vi fortsetter å ønske at vi fortsetter å styrke innkjøpsordningene. I tillegg er vi nå i ferd med å lage en ny bibliotekstrategi. Vi er i ferd med å lage en ny lesestrategi. Det er ingen tvil om at lesing og litteratur er viktig for denne regjeringen. Pettersen. President, statsråden nevnte alle høringsuttalelsene. Reaksjonene på loven etter den ble lagt frem har blant annet vist oss følgende. Regjeringen gir i praksis oppskriften på mer engelsk i akademiet, sier direktør i Forleggerforeningen. Forslaget til boklov er en utrolig skuffende for bibliotekene og biblioteksbrukerne, sier leder i Norsk Biblioteksforening. Bokhandlerforeningen mener at en avanseregulering vil gi leserne dårligere tilgang til bøker, og vi er veldig skuffa, sier direktør i Bokhandlerforeningen. Og Konkurransetilsynet sier at konkurransen i bokmarkedet begrenses på en måte som kan føre til at bøker blir dyrere, og at bokbransjens digitale utvikling bremses, som jeg også var inne på, president, i mitt første spørsmål. Hvordan vil kulturministeren kommentere nettopp disse uttalelsene, og ikke minst er hun enig i at vi nå bør benytte anledningen her på Stortinget når vi skal behandle loven for å se på muligheten til å justere loven for å imøtekomme noen av disse bekymringene som er fremkommet etter at loven er lagt frem? Statsråd Tete Bergstuen. President, det vil alltid være aktører som ønsker å la markedet styre hva som helst. Det er derfor ikke overraskende at Høyre er motstandere av bokloven, nettopp fordi at vi går inn og regulerer bokmarkedet. Det gjør vi fordi at målet vårt er at folk, uansett hvor du bor, hvor mye penger du har, skal ha tilgang til et bredt mangfold av norsk litteratur. Alt fra den smaleste lyrikk til de mest populære Unni Lodell-titlene eller påskekrimen. Og det skal vi ha, samtidig som det skal være mulig å forfatte og gi ut bøker. Forfatterøkonomien, kunstnerøkonomien, er viktig også i det bildet her. Derfor så kan ikke markedet styre bokbransjen. Derfor så ønsker vi bokloven. Så vil det selvfølgelig være stemmer som er uenige i detaljer i den loven. Det er helt greit. Det lever vi godt med. Men jeg håper at Høyre ikke stiller seg på feil side nå og jobber imot denne loven som er ønsket av forfattere, bokhandlere, hele litteratur
kulturbransjen, men bli med på å sikre en historisk god boklov. Den muntlige spørretimen er nå omme. Sak 2 er referat. Det foreligger ikke referat. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ord før møtet heves? Nei, møtet er hevet.